Har du en tendens til å ende opp med å beklage for en del ting i hverdagen din, som for eksempel at du er litt for sent ute til noe, eller har glemt av en liten oppgave, eller lignende? Her et lite tips. Neste gang det skjer, i stedet for å si beklager, si takk. Ordene takk for at du ventet er for eksempel mye mer positiv å bruke enn beklager at jeg er sen, og det er to grunner til dette. Den ene grunnen er at mottakeren føler seg bedre med seg selv og får mer positive assosiasjoner til hendelsen, som gjør at den blir mindre gretten på deg både nå og over lang sikt. Den andre er at den positive reaksjonen som du får, eller i hvert fall den mer positive reaksjonen du får på disse ordene, gjør at du føler deg litt bedre med deg selv, så du slipper å gå rundt og ha gnagende skyldfølelse for masse småting som stort sett ikke har en tendens til å bety noe som helst. Så, gjør det til en vane å si takk når du har glemt av noe. Takk for at folk er tålmodige med deg. Så vil du skape bedre forhold til andre og en bedre følelse med deg selv. Og så kan du kanskje prøve å slutte å komme for sent til ting og glemme oppgavene også, så blir alle glade og fornøyde. Lykke til!